en av favorittene. Ragnhild Diesen har vært med han hele veien over Atlanteren. Papagayo E speider over Yonkers, godt ivaretatt av sin oppasser på turen, Ragnhild Diesen, som nyter et USA-eventyr. Nei, det kjempefint. Det her ferie, egentlig. Det bare å nyte og koste. Det veldig bra opplegg rundt hele arrangementet. Blir veldig godt tatt vare på. Så det egentlig bare en drøm, egentlig. Kanskje med en feriefølelse, men Ragnhild bærer også et stort ansvar. Da Papagayo E ble flydd over Atlanteren sammen med 7 av de andre deltakerne, var hun med hestene på flyreisen. Jeg var jo veldig spent, i og med at han har jo aldri flydd før. Hvordan han skulle takle det, særlig kanskje take-off og når skulle lande og sånne ting. Da. Nå var jo de konteinerne som de sto i, fikk de ganske god plass. Og han sto jo sammen med Bibi og Sugarlight, og de var jo helt rolige sammen, og var liksom ikke noe stress i det hele tatt. Så langt har altså det meste gått etter i planen. Papagayo E's trener og Ragnhilds samboer, Jan Christian Våler, mener kjæresten skal ha mye av æren for det. Nei, hun betyr alt, selvfølgelig, på alle måter. Og når det gjelder reisa hit, så var jeg aldri redd for det når Ragnhild han tok seg muligheten til å ta turen, og hun kan jo regler og flink til å sette seg inn i ting hun ikke kan, så det var jeg ikke noe redd for. Det er for så vidt enkle kår når hestene innkvarteres på Yonkers. En lagerbygning er imidlertid gjort om til stall i forbindelse med VM. Det er klart, i utgangspunktet så var vi veldig skeptiske. Både vi og de andre som har hesten her inne. Det er jo begrenset med fasiliteter. Altså, sikkerheten her er jo, de er jo veldig strenge. Her er det jo vakter 24 timer i døgnet. Man må jo skrive seg inn hver man kommer. De skal ha full koll på alt som går ut og inn. Hvordan står det til med kameraten din nå? Han firbent, altså. Nei, det går veldig bra. Han spiser og drikker akkurat som hjemme. Roet seg veldig fint ned. Så alt virker egentlig til å være på stell. Ingen bekymringer rundt hesten i forkant av starten. Det virker som man takler maneunderlaget greit. Det er jo hardt her i forhold til hva det er hjemme. Men han har sett veldig fin ut i de jobber han har fått. Nei, det har vært helt topp så langt. Han har blitt mottatt som konger, egentlig. Så bo på Manhattan og gå på de restauranter der er jo ikke akkurat noe jeg er vant til. Ja, litt smak av det glamorøse liv, det må man gjerne få med seg i New York. Ja, jeg har jo fått vært litt turist også. Har jo fått vært med på en del av de arrangementene som har vært her. Med noen middager ned på Manhattan. Også vært på show på Broadway. I kveld så er det båttur på en yacht, så det tror jeg skal bli veldig bra. Det er litt mer glam å få ut enn hverdagen hjemme. Det er det. Litt mer glam og med utsikt over skyline i New York. Kanskje bare litt som en episode av Sex og Singelliv. Ja, jeg har fått med de fleste av de episodene. Var du fan av serien? Ja, synes jeg det var en fin serie å følge med på, så kjenner deg jo igjen når du kommer hit, da. Ja, så nå er du, kanskje du får svinsa innom og vært en egen Carrie Bradshaw-variant på Manhattan. Ja, jeg er vel ikke helt der, men Er du opptatt av mot og New York fashion? Masse fine butikker å shoppe her, da, så har jeg tatt med en ekstra koffert som jeg tenkte å fylle opp før jeg drar hjem igjen. Hun sa hun skal ha med seg litt shopping når hun er her, sier hun. Ja, og det er vel ikke moms for den 12. så at vi bruker denne. Det kan bli dyrt. Det blir dyrt her, hører jeg. Ja, det må være litt av en opplevelse. Det ser utrolig bra ut med hesten, ja, av de bildene vi ser her. Alt ser jo kjempefint ut, og Ragnhild Diesen er jo i tillegg rutinert fra USA fra før. Hun har jobbet vel i flere år hos Lindy Farms, en stall som hadde veldig mange nordmenn jobbende hos seg. Så hun er rutinert med å både ha startet på Yonkers og USA og forholdene der. For det er veldig spesielt med
med security inn i inn I stallområdet. Det veldig strengt inn I stallet, særlig på Junkers. Der noen ordentlig sikkerhetsvakter, altså. Så der må du løpe fort, skal du gå forbi dem.